Der ligger det et speil. Det er blankt, og det bare venter. Utenfor huset mitt der ligger det et speil, og jeg bare venter. Så jeg blir i Høydalsmo forever. Ja, jeg blir i Høydalsmo forever. Utenfor huset mitt der ligger det et vann, og der bor det noe jeg ikke liker. Utenfor huset mitt der bor det en kar som jeg ikke liker. Men jeg blir i Høydalsmo forever. Men jeg blir i Høydalsmo forever. Så hvorfor ikke bare ta det som det er? Så hvorfor ikke bare gå ned på knær? Og hvorfor ikke bare gjøre det på en annen måte nå? På en annen måte nå. Ja, så jeg blir i Høydalsmo forever. Så jeg blir i Høydalsmo forever. So yeah.